Ekspertene slår fast. Ekstremvær er den nye normalen. Med økende urbanisering forsvinner grøntarealer som tidligere drenerte vekk nedbør. Med økt ekstremvær klarer ikke dagens avløpsnett i byer og tettsteder å håndtere denne utfordringen. Når avløpsnettet ikke kan håndtere overvannet, oppstår det vi frykter mest. Flom og oversvømmelse. Med skader på byggverk, helse og miljø. Dette gir store økonomiske kostnader og samfunnsmessige utfordringer.